God morgen. Det er tidlig. Jeg er utenfor jobben. Skal på jobb. Jeg er litt trøtt i dag, men sånn er det bare. Det er litt morsomt, fordi i går kveld, natt, går kveld, så ble det mørkt. Så fikk vi en del kommentarer på noen videoer fra de samme folka som jeg ble så irritert på her om dagen. Altså, jeg bare flirer. For det første, folkens, det er ikke en fornærmelse for meg at dere liker Pia bedre. Jeg synes det er kjempehyggelig. For det var liksom en av tingene de kommenterte da. Et annet tema var om jeg var gravid, fordi at jeg var trøtt og kvalm og sånn, og så så jeg, var jeg visst grå i ansiktet, og så trøtt ut, og stakkars meg. Heller ikke gravid. Bare litt kvalm. Men altså, herregud, dere får tro hva dere vil. De virker som de på en måte har bestemt seg for å gå litt etter meg da, fordi det var jeg som sa ifra forrige gang eller noe sånt. Det spiller ikke noe rolle for meg, altså. De går ikke inn på meg at dere synes at jeg er en svak person og at dere liker Pia bedre. Eller at dere synes at det ikke går noe bedre, eller går noe bra med meg. En annen ting de skrev var at jeg virket så deprimert i det siste. Og at etter at jeg hadde blitt sammen med det, at jeg virket så trist, og det forholdet kunne umulig være godt for meg. Sånn. Tvert motsatt, folkens. Jeg har det veldig bra om dagen, og er veldig lykkelig, og finnes ikke deprimert. Men kanskje jeg ser sånn ut, hvem vet. Så jeg ville bare si at de karakterene, de kommentarene går ikke inn på meg, så dere kan på en måte si hva dere vil. De kommentarene fra torsdagen ble rapportert av noen andre, så de er borte. Pia rapporterte de i går, fordi hun synes på en måte at det var så ille at de skulle stå der, men som jeg sier, jeg bryr meg ikke. Men når vi da rapporterte dem på den ene videoen, så bare fortsatte dem på en annen, så da har vi bare latt dem stå, for da nå gidder jeg ikke å bruke mer energi på dem, for å være helt ærlig. Så da blir det sånn. Men vi bryr oss ikke. Vi fortsetter sånn som vi har lyst til. Så for de som har lyst til å se på, se på, og de som irriterer seg så mye over oss, kan bare slutte å se på. Yay! Det er en fin leveregel. Men nå skal jeg gå inn og, holdt jeg på å si bade, men jeg skal gå inn og jobbe. Det er bedre enn å bade. Så da ses vi senere i dag. Da har Guro vært og hentet meg. Eller? Som dere ser så er jeg ganske sminket. Dere ser det på leppene. Jeg er ganske sminket her også. Og nå skal vi opp på jobben min. Hei! Jeg glemte selvfølgelig å kjøpe batterier i sted. Ja, men du er jo fin. Ja da, men altså, man går jo ikke med lilla sånn utover hele øyet da. Nei. Liksom, men... Det kommer til å make more sense når jeg får satt sammen hele kostymet, for å si det på den måten. Men jeg synes det er... Har du tatt med alt i kostymet sånn? Ja, altså tingen er... Nå står vi fancy! Ja. Jeg har jo... kostymet mitt er jo på en måte hodet mitt. Så jeg har bare tatt med meg en svart... Sånn fin... Jeg tenkte på den pappgra og sånn. Ja, det har jeg tatt med. Good. Så jeg er klar. René og Nelly blir så kule dem også. Ja. Men dessverre så er det ikke sikkert... Jeg tror ikke de kommer til å ha lyst til å være med, så vi kan vise dere kostymene. Men utrolig kult i hvert fall. Så jeg er veldig spent nå på å se alle andre. Men det er jo fortsatt noen timer til festen starter. Yes. Så Guro skal vel hjem og sminke seg og ordne seg nå. Ja, og så skal jeg jo kjøre taxi etterpå. Kjøre taxi etterpå. To turer, gjerne, alt jeg må si. Ja, hvem er det du henter først da? Jeg henter Maria først, og så henter jeg Kenneth og Kristine og René og Nelly etterpå. Ok. Jobb, jobb. Det går bra. Så nå må vi lage pizza til den store gullmedalje. Det må vi. Eller kanskje ikke nå. Nei, ikke altså. Ja. Men det blir jo på en måte, holdt jeg på å si, vi bør jo på en måte ha hvertfall to klare når vi skal begynne å spise. Mm. Men det kan være at vi kan steke to stykker samtidig. Ok. Ja, men det vet jeg ikke. Nei. For ellers så får vi bare... Jeg må hvertfall ha en bit av den Kristine sin spesial. Storytime, folkens. Guro er blå på rumpa. Fordi Guro har klart å skulle dusje helt selv i dag, og klarte å dette i badekaret til kjæresten.
jæslig ømt, for å være helt ærlig. Altså, det var ikke ømt i det datta, det var mest vondt. Men det var mest hardt. Nå jeg mest øm og vondt, egentlig. Og så jeg skikkelig blå. Jeg har en skikkelig fin kul. Akkurat på sittedelen av rumpa. Så det blir mye ståing på meg i dag, tror jeg. Sittedelen av rumpa? Ja. Har du veldig mye rumpa du ikke sitter på? Nei, nei, men altså, det er akkurat den delen som man kjenner veldig godt. Ja. Så, ja da. Det er ikke alltid like lett å få til disse hverdagslige tingene. Nei, nei. Vi lovte at vi skulle vise dere litt hvordan vi har pyntet. Så her ser dere diverse av den pynten vi har lagd. Vi har hengt opp noen sånne tafser. Jeg vet ikke hva det her heter. Det er i hvert fall ikke tafser, det er sånn spøkelse. På vinduene så henger det sånn selvlysende edderkopper. Gresskarkode. Jeg likte, selv om jeg ikke liker edderkopper, så likte jeg den på veggen her da. Skjær edderkopp i sånn spindelvev. Flere tafser, som jeg kaller det. Og så har vi da selveste bordet. Det ble utrolig kult da, med den der greia over den oransje duken. Jeg har testet ledestiftet til kusinen mitt og får det ikke av, så det er jo greit. Jeg likte han her. Dette skal være daten min resten av kveld. There's blood in here. Er det ikke Halloween da? Så nå skal vi begynne å bare steke ting som skal på pizzaen. Vi driver også steker en liten pizza fordi det er noen timer til vi skal spise, så da er det greit å få inn vår mat først. Jeg er da sminka klar. Jeg har ikke skiftet eller noe sånt nå da, for det gjør jeg rett før, for jeg skal ha et sånt skjerf på hodet, da kommer jeg bare til å bli så sykt varm. Men jeg likte egentlig veldig godt den leppestiften her. Det er Prince Noir av MAC, som jeg har fått på en sånn sample-ting. En sånn beauty bag-ting som pappa fikk med seg hjem fra jobben for en stund siden. Og så har jeg bare tatt en Makeup Store lipgloss over, som er lilla, som vi fikk i en glosseboks for 2 eller 3 år siden. Så jeg likte det faktisk. Det er jo veldig mørkt da, så det er jo ikke akkurat noe jeg måtte gå inn på jobben sånn her. Kollegaen min bare, skal du på Halloweenfest eller noe? Jeg bare, ja, det skal jeg. Jeg er hjemme fra festen. Jeg tror kanskje jeg har klart å gnia så å si alt av foundation min i ansiktet, men øyesminka har faktisk holdt overraskende bra. Ikke overraskende bra. Jeg vet ikke hvorfor det skulle være overraskende. Men den har holdt veldig bra, skal vi se. Det ble jo ikke noe bedre nå, da. Men vi fikk ikke filmet noe særlig på festen, litt fordi at det var veldig mørkt der, så dere hadde ikke sett så mye, men vi tok litt bilder, så jeg tenkte jeg skulle sette inn et bilde av meg og Guro her i kostymene våre, sånn at dere får se hvordan vi hadde kledd oss ut. Jeg har også lagt det ut på både Snapchat og Instagram og sånne ting. Jeg får ikke redigert vloggen før søndag morgen, altså dere har jo sett nå, men det er derfor han kommer litt sent. For jeg har helt glemt å få meg klippet fra telefon til Guro, så da må jeg bare vente litt. Og for å være helt ærlig, nå er jeg så sliten, og jeg har litt vondt i huet, at jeg vil egentlig bare gå og legge meg. Så jeg må finne frem madrassen som René skal sove på. Og så er det rett i seng, unntil at jeg må vaske meg det greiene her da. Men tusen takk for i dag. Hvis dere var på Halloweenfest, så håper jeg dere hadde det kjempegøy. Legg gjerne igjen en kommentar og fortell hva dere hadde kledd dere ut som. Og så ses vi i morgen, natta. Gratulerer med dagen! Vi vil gratulere Martha med dagen, for hun har bursdag. Altså, hun hadde bursdag 29. Ja. Så, som er i går, men vi måtte bare filme et klipp i dag. For nå er vi sammen, så vi slenger den her med i dagens vlogg.